Har vi hatt en topp prøve, Hege? Ja. Det var morsomt. Jeg lo på meg på ribbensbrudd. Han brekker ribbeina i nesten annen dag. Og hun tar over rollen til en av skuespillerne som liksom blir litt sånn indisponibel I løpet av forestillingen. Da. Det som fint hvis det som skal gå galt, går galt, men ikke andre ting. Og foreløpig så det sånn at det som ikke skal gå galt, går også galt. Det blir galt overalt. Ja da, alt faller ned. Men det styrkelig morsomt da. Vi får satse på vårt gode humør. Og Dette blir komedie, for å si det sånn. Du kan tenke det.